I fjor så hadde vi en av de flotteste julekonsertene med Stille natt, Hellige natt noensinne. Vi hadde 50 konserter i 40 kirker og fullsatte hus overalt. Og det er et privilegium å oppleve så mye varme fra publikum når vi kommer og synger, ikke bare for folk, men sammen med folk. Så dette er blitt en sånn tradisjon for oss som er med i gruppen. Vi kan ikke være dette foruten. Så nå har vi altså lagt ut billettene til salg, så hvis du har lyst til å komme og høre på og synge med, så er muligheten oppe.